Nåde være med dere og fred fra Gud, vår skaper, frigjører og livgiver. Vel møtt til morgengudstjeneste i Sagene kirke torsdag 17. desember. Dagens ord står i 1. Johannes brev i det første kapitlet. Gud er lys. Det finnes ikke mørke i Gud. Dersom vi vandrer i lyset, har vi fellesskap med hverandre. Slik står det skrevet. La oss be. Send oss, Herre, ditt lys og din sannhet. Opplys våre sinn, slik at vi erkjenner ditt budskap. Gjør oss skikket til å lytte til deg, ikke bare for å høre ordet, men for å sette det ut i livet, slik at vi blir fruktbare og bærer gode frukter. Vi ber for alle som er rammet eller berørt av koronapandemien. Vi ber om styrke og mot, liv og helse, og om håp gjennom julehøytiden og i møte med det nye året. Hjelp oss å tåle begrensningene. Hjelp oss å finne gode løsninger for å bevare fellesskap og ansvarlighet. Amen. La oss tenne lys og i stillhet legge fram for Gud det vi har på hjertet, hver enkelt. Takk, Gud, for at du tar imot oss og bønnene våre. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Da fortsetter vi å synge forventningssalmen Blomstre som en rosengård.